Da skal vi vise litt ulike tilberedningsmetoder av tre helt forskjellige typer kjøtt. Først så skal vi vise en liten bit om koking. Da har vi et ferdig blansjert kjøttstykke som vi skal koke i kjele. Da har jeg oksekraft, for vi har et stykke oksekjøtt som er blansjert, som er med grønnsaker, forholdsvis de fire store, altså gulrot, løk, purre og selleri, som er varmet opp, og så tar vi det blansjerte kjøttstykket og legger i kjelen, og så skal det rett og slett bare kokes. Da er det viktig å få det opp til kokepunktet, og så skal det bare stå og småputtre, det skal ikke fosskoke. På med lokk, så vi bevarer all den gode aromaen inne i kjelen. En annen måte å koke på, det er jo å dampe. Nå har vi jo sånne fine fancy ovner som har damp og både kombinasjon av damp og steik og veldig mye. Så da kan jeg vise et eksempel på det også. Her har vi salta lammebog, som brukes til mange forskjellige typer retter. Dette kan selvfølgelig like gjerne kokes i en kjele, men det funker helt fint å dampe det i ovn nå. Salta kjøttstykker synes jeg personlig er godt å dampe i ovn. Så da legger vi det i en bakk. Det er alltid greit å bruke en bakk som ikke har hull i seg, fordi det er alltid godt å få litt væske i, sånn at den ikke tørrdamper hele tiden. En sånn type salt lammebok som det må gjerne dampes i en time og halvannen før han blir ferdig. Og nå har vi selvfølgelig et stykke som har stått en time og halvannen i ovnen. Den har faktisk stått en time og seks minutter nå, utifra det jeg så på ovnen. Og som man ser her, så er resultatet sånn. Da får man litt av den gode jusen som ligger i bånd nå. Man ser at det er ferdig når kjøttet har løsnet fra beinet, slik som det her. En annen ting som er veldig vanlig å gjøre på litt edlere kjøttstykker, da skal vi sortere. Sortere vil jo si at det skal stekes fort. Vi skal ikke gjennomsteke det. I dette tilfellet her så skal vi bruke ytrefilet av okse. Da salter vi og pepper vi kjøttet først. Det gjør vi alltid, for det blir mye bedre smak på det. Så er det viktig å ha en varm panne. For som sagt, dette skal gå fort, og det skal ikke gjennomstekes. Det som også er viktig å tenke på når man sorterer ting, det er å ikke ha for mye i panna om gangen. For legger man masse kaldt inn i en varm panne, senkes temperaturen, og da slipper kjøttet mye væske, så da blir kjøttet heller kokt enn at det blir stekt. Sortert kjøtt, det brukes jo gjerne i sauter, for eksempel. Altså gryte, der man først svir av kjøttet, og så lager man sausen med garnityret, og så tilser man kjøttet helt til slutt, da kjøttet fortsatt har en litt medium kjerne. Så fort går det altså, og det som er nå er jo kjøttet fortsatt varmt, så vi har faktisk stekt det litt medium minus nå, for nå trekker fortsatt varmen utenifra litt inn i kjøttet, så om et par minutter, da er dette her akkurat stekt slik vi vil, for da har varmen fått utviklet seg inn i kjøttet. Hvis man kutter i dette her nå med en gang, så vil jo det bli som man gjør når man lager biff for eksempel, at man steker det og kutter i med en gang, så slipper det masse væske. Nå har det kokte kjøttet vårt stått og småputret i en times tid her. Åh,
lukter fantastisk. Skal vi se hvordan det blir? Her har man et kjempefint stykke kjøtt. Dette her kan jo brukes forskjellige typer kjøtt. Det er jo seie kjøtttyper som brukes til koking. Litt avhengig av hvordan man skal servere det, så er det greit å ha de litt sånn medium store biter for at det skal holde konsistensen godt. Er det for små biter, så kan det fort bli litt grøtete. Så jeg synes litt sånn halvstore biter er kjempefint. Her kan man selvfølgelig smake til med salt og pepper i etterkant hvis det er nødvendig, men når vi bruker en oksekraft med mye smak, så kommer det automatisk mye naturlige gode smaker, både fra kjøttet, fra kraften og fra grønnsakene.